Everson fikk der likevel Amman. Hvor vi skal ha, begynne å få flere og flere japanere. Nå er det Kia Sato, og så har vi da første nordmann Johan André Forfang etter ham. Og på dikkeprøveomgangen Sato. Flere japanere som sto over den. Nå er det trøkk i hoppingen her, og bra løft i bånn av bakken. Viser det tydelig selv òg. Ja, det blir spennende å se hvis disse forholdene kan holde seg. 126,5, og så vet vi hvordan Forfang da elsker akkurat denne hoppbakken. Ja, og disse forholdene, ikke minst. Ser Sato her, er offensiv. Banker til, men får påvirka underlaget nok. Før han er veldig kjapp ute i flyvestilling. Man kan se på hvordan han holder skia i lufta. Sprikeste voldsomt i de stilkarakterene her. Det er jo helt oppi 19 på den ene dommeren og 17 på den andre. Så det her var det ujevnt, men det justeres. Jeg tror jeg blir 18, ja. Ja, stående i midten, men det blir justert. Eller bare selvtillit kan være helt skjebnesvangert i hoppbakken. Ja, det er finurlig, rett og slett, hvordan noe som kan virke helt automatisk det ene året plutselig har litt ruskemaskiner i det neste. Daiki Ito, andre japaner på rad der. Skal han klare å sette flere på det? Helt ned i overgangen, og han nå melder seg på. Helt i ledelsen. Skal ha gode stilkarakterer også. Hopper pent på ski. Og 128 meter på Ito. Ja, og kanskje den tøffeste hjelmen i sirkuset òg. Det er Ironman. Det ser ordentlig røft ut. Det er et godt hopp her. Og Ito var god i 2013-sesongen. Har slitt litt etter det og hatt enkeltresultater, men er litt på gang igjen det året. Ja, og vi har en som Moriaki Kasai da, som aldri slutter, så vet vi jo at det i hvert fall er mulig å holde på lenge. Kasai da klarte ikke å kvalifisere seg til dette rennet, faktisk. Når vi da har fire mann igjen på toppen, først ut av de. Fjorårs, eller forrige sesongen må vi nesten si, sin suverene skihopper, Ryo Kobayashi. Vant her i fjor, og stuper ut her. Er dette mer slik vi er vant til å se han? Det er ikke helt på samme nivå. Han er nede og henger med de beste, men vi ble litt bortskjemt med den hoppingen hans fra i fjor og venter liksom på at vi skal få se det samme igjen. 126. Ja, og det var jo den fasen her han var så rå på i fjor. Her ser vi at det er litt mer gang på skia. Det er ikke like direkte, ikke like rent. Litt mer som skjer i luftferden, og det taper selvfølgelig noe på hastigheten. Og da blir ikke lengden heller den helt, helt store. Inn på 7. plass på Kobayashi. Og ganske mange av dem i poeng, så er det ikke så mye. Men i hvert fall da heter Peter Preutz, som har funnet fram sitt gamle jeg. Og så må vi dessverre helt ned til en 14. plass før vi finner den beste norske. Men det er tett som hagl, så poengmessig. Du ser på differansene her i den høyre kolonnen, så ser vi hvor lite som skal til. Så ett skikkelig hopp av god, gammel Daniel André Tandeklasse, så kan han være med der oppe og kjempe om de beste plasseringene også i andre omgang. Johan André Forfang, som vant kvaliken i går, og som er så god i denne bakken, kan vi også forvente bedre av i andre omgang. Dette er de som da ikke klarte å komme seg til finalen, så ja, Anders, jeg vet ikke hva du sier før vi runder av. Vi skal straks tilbake til studio, men det er noe å glede seg til. Ja da, det er noe å glede seg til, og det var en litt svak sesong. Kanskje første svake sesongen av de norske så langt den sesongen her. Men de kan mye bedre enn det de leverte nå, og det tror jeg vi får se i andre omgang. Vi satser på bedre andre omgang, dere. Liksom, kan det være så enkelt? Ja, den mannen blir farlig hvis han får lov til å få én seier nå. Ja. Da blir det ikke noe morsomt. Nei, nå skal de andre få lov til å prøve å hanskes med det du måtte slite med i mange, mange år. Ja. Nå er det, dere ser oppe i venstre hjørne at nå er det gode forhold i bakken, også for Ito. Vi kan få lange hopper nå mot avslutningen, da ikke Ito først. Kan du følge Slirensauer? Gjør ikke det, så det viser at Gregor Slirensauer har gjort et meget, meget bra hopp. Ja da, og Ito han fortsetter å hoppe godt på ski, ikke på samme nivå som Slirensauer denne runden her, men 127 blank, unnskyld. Det har vært en solid konkurranse. En fyr som sniker seg opp i sånn topp 15 ofte, men han har aldri vunnet noen ting og aldri vært på pallen heller. Nei,
Eiki Ito hadde vel sin beste sesong I 2012-2013, men jeg husker. Inn på femteplass Ito, som da hoppet 127 for poengsum på 233,5, og så skal vi se om Ryo Kobayashi klarer å utnytte disse forholdene. Han må ned mot 135 meter for å gå forbi Gregor Schlierenzauer. Her kommer han. Forrige sesongs suverene skihopper. Har ikke vært like suveren I år, men her... Nei, han kommer ikke til å gå forbi Schlierenzauer. Blir ikke sesongens første triumf her heller for Kobayashi. Nei, gjør ikke det. 130 meter gjør jo et solid skihopp og litt regner ut over skiene sine her. Vi ser da hvordan det på vindkompensasjon og sånn, men det ikke helt sånn vi så den I fjor, men gode takter over det hoppet. 130 meter, får fine stilkarakterer med 2x18 og 1x19 som tellende. Og inn på tredjeplass bak Schlierenzauer og Kobayashi. Og vi begynner å nærme oss finalen. Ny japaner ut. Sato hadde 126,5 I den første. Nå det tett som hagl her. 123,6 poeng etter den første. Han hadde 5 poeng å gå på. I forhold til Schlierenzauer da. Og han gått ned over 130 han også. Om han skal blande seg inn I ledelsen. Og gjør vel raskt det. Et kjempehopp av Sato. Han har hatt flere gode hopp I bakken her, Sato. Nå det ny mann I ledelsen, 132 meter. Det kan fort være det at Schlierenzauer kan pakke sakene sine der. Ja, hadde jo hele 5,1 poeng å gå på vis-à-vis Schlierenzauer etter første omgang. Den hadde også her veldig gode forhold, så det ble ikke langt foran. Inn på ny førsteplass, vi har en ny leder. Og Sato har aldri vunnet I verdenscupen. Han vært på pallen en gang, så det kan fort være karrierebeste for 24-åringen dette om han skulle... Holde helt inn, men det flere gode igjen. Og Kilian Payer, første ut. 128 hadde han. Nummer 5 etter første omgang. På samme. Samme poengsum. Payer kan... Han da. Oi, så får han en vipp på skiene. Spørsmålet hvor mye han mister av fart nedover på grunn av den. Slår oppgitt ut med armene. Sveitseren. Tydelig oppgitt over seg selv der. Var det vind, var det meg? Eller ikke? Jeg ser ikke ut som han helt sikker på det. 122 meter. Ser det igjen her også. Midt I sveveren, og så ser vi der. Litt hard også I skia, I det han får trøkket på dem. Han vipper skia litt ned, han taper nok både fart og høyde på det. 122 meter da, bare I denne andre omgangen, og inn på en 12. plass. Plass foreløpig for... Rungen Sveitsen og Stefan Kraft gjør seg klar, som har delt plassen med Payer etter første omgangen. Vi ser om han kan bringe litt jubel tilbake til østerrikerne da. Det kan ha vært I nærheten de første rennene denne sesongen. Ser fint ut fra Kraft, kommer høyt. Åh, flink til å fly! Dette en... Det mangler litt helt I slutten der. Ja, han jo en... Vi vet jo hans skiflygeregenskaper, at han god til å utnytte vinden. Han får 130 meter. Da skal han klare å tukte Schlierenzauer her da? Eller det fortsatt Schlierenzauer som beste østerriker? Ja, det blir veldig jevnt mellom de to. Klarer ikke det her. På femteplass. Ja, fremdeles best da, Schlierenzauer. Og nummer 4 etter første omgang, Carl Geiger, hadde 130 meter igjen da. For en tysk triumfator. Det altså ikke domen, Peter Preutz som leder etter første omgang. Nå det gode forhold midt I bakken. Ordentlig oppdrift. Kan han komme ned mot 135, har stor høyde her. Carl Geiger og setter han et passelig nedslag. Det I hvert fall jubel på den tyske trenertribunen. Det blir veldig jevnt. Det kommer til å være veldig lite som skiller her. 130 meter. Ja, jeg tror kanskje også han
klarer nok ikke krabbe helt, helt øverst her. Har litt utslag både på nedslaget sitt og også I skiføringen I lufta. Skal nok ikke få noen 19-tall her hvertfall. 17,5, 18,5 og 3 ganger 18. Og da skal ikke det holde hele veien opp vel. Blir inn på andre plass for 250,1 poeng. Og foran Sliren Sauer, men bak Yukiya Sato som leder og som altså kan ta sin første seier. Ja. Du får klare på deg, sikkert du blir syk til morgen. Det nok noe adrenalin der, så nok fortsatt forholdsvis varm. Og så da, Filip Larsenvall. Det flere som har muligheten til å vinne for første gang her da. Ja, ny utfordrer da fra Østerrike. 129 I første omgang. Flyr fint ned. Åh, det kommer til å bli jevnt. Tett som hagl. Helt opp I toppen der. Ja. Var det? Jeg var litt usikker på hvordan nivået skulle bli mot slutten her, men du verden, det ikke uten grunn at det ligger der etter første omgang. 129 begge hoppene da, for Arsenvald. Da spørs det om det blir litt snaut for å blande seg inn I toppen. Det bare 2,6 poeng som skiller de topp tre. Går inn på en tredjeplass. 249,4 poeng foran Steven Sauer bak Carl Guy. Så skal det hele avgjøres. Vi har to mann igjen på toppen. Piotr Schüla. I venstre hjørne må ned mot 127-128 meter da, for å ta ledelsen her nå. Litt tøffere forhold I bakken igjen. Mer sidevind nå. Og det, ja, må gjøre jobben her. Det også en utøver som litt avhengig av lett trekk imot. En seier har han I verdenskøppens skyld. Den kom, da delte han seieren med Firenze Auer I Holmenkollen. Ja. Så han klarer å blande seg inn I teten her. Bedre forhold nå. Han blir for lavt, det blir for lavt. Han klarer ikke å følge opp det gode førstehoppet sitt på 131. Det langt svakere, og han kommer til å rase nedover resultatlistene. Bare 112 meter, mislykket andre hopp fra Schüla. Ja, fikk det tøft der. Var mye baktrekk ut fra hoppet. Og kan se her at han ikke får noe trykk på venstre siden sin I det hele tatt. Dette ene etasje får ikke til å fly. Ikke noe fly på der for Schüla, og da han ute av dansen, og da det bare en mann igjen på toppen, Peter Preutz. Ja, og jeg unner litt Peter Preutz å ta det her nå, samtidig hadde det vært gøy med Sato også da. Ja, det blir en morsom vinner, enten en helt fersken, eller en som har bunnet mange ganger. 22 ganger har han stått på toppen av seiersballen, Peter Preutz, men han har ikke gjort det siden februar 2017. Så dette etterlengtet. Hvis han klarer å komme ned mot 130 meter nå, så sikrer han seieren. Ja, fine forhold I bakken. Kom igjen nå. Stuper etter skiner. Ligger jo, flyr jo så vakkert Peter Preutz, men han klarer det ikke. Holder ikke. Det holder akkurat ikke, og da har vi en ny vinner. Japan kan juble. Yukiya Sato tar sin første verdenscup-triumf, for det blir bare 123 meter på Peter Preutz I siste hoppet. Jeg nok skuffa der. Åh, vil litt mye her. Går litt fort fremover. Får ikke den høyden han trenger. Hadde helt ok forhold I bakken, og alt lå til rette for å kunne hoppe ordentlig langt. Men du den moro med Sato, som tatt steg I riktig retning gjennom fjorårssesongen også I sommer. Ender helt nede på 8. Plass da, Peter Preutz, så ser vi hvor tett det Sato Geiger Aschenwald da de som handler på pallen, så det da gledelig da å se både Sliren Sauer og Preutz da tilbake. Kamil? Ja, det mer å glede seg til herfra I morgen. Skal se på resultatlisten som kommer snart. Det ble en liten nedtur sett med norske øyne, men en strålende konkurranse. Og spenning til siste slutt. Første gang altså, så vinner Yukiya Sato et verdenscuprenn. Han har vært én gang på pallen tidligere. Og kan nå juble for sin første verdenscuptriumf. Så må vi dessverre et lite stykke ned for å få beste nordmann denne gangen. Nå har vi hatt tapetsert toppen til nå. Men Daniel André Tande som har vunnet de to første rennene. Klarte ikke å følge opp I dag. Johan André Forfang som har vært så god I denne bakken blir vår beste mann på 13. Plass. Robin Pedersen
blir nummer 17. Og så må Tande etter hoppet på 114 I andre omgangen da finne seg helt nede på 21. plass. Robert Johansson som falt I det første hoppet ender på nummer 25. Og med det så takker jeg for følge og på gjenhør I morgen.